Disse folka flyter til bussene og trikkene og togene, og mest til Holmenkollbanen. Det kan vel være bortimot 100 000 skiløpere omkring Oslo en vintersøndag. Er dette Frognersetra? Nei du, det er Voksenkollen. Her er smørestasjon også. Ekspertene sier hva som iser og glipper minst. Det vet jeg hva er. Tryvannstårnet. Stemmer. Derfra kan du se helt til Gaustatoppen i klarvær. Noen liker å finne egne veier, vekk fra køen og unna oppgåtte løyper. Det er veivisere og oppmerkede løyper overalt. Du kan gå lange turer eller dovneturer i alle retninger. Og så er det massevis av steder hvis du vil hvile deg og spise. Dette er Østmarksetra. Der er det restaurant og dans 4 ganger i uka. Her har du Grefsenkollen, øst for Oslo. Der er alle tiders utsikt over byen og fjorden. Der er det dans om kvelden. Men du vet, midt på dagen foretrekker de fleste frisk luft da. Her ser du ambulansebikkjene gå innover. For du vet, det hender jo at noe hender. Men det er Frognersetra, du hva? Her har du Frognersetra, ja. Kommunen har 2 restauranter der, hovedrestauranten og sporten. Er det ett sted for lange bukser og ett for nikkerstøv? Du kan ha begge deler, begge stedene. Mens noen hygger seg langsomt i marka, freser kveldsryppen opp i byen. Du kan gå ut og danse. Vi kan jo ta en titt innom Bristol. Er det det dere kaller for Brist? Aha. Der er det gjerne artistopptreden. Og så kan du velge mellom en hel haug med kinoer. Sier du til buen? Og det er det samme som regnbuen, det vet jeg. Enkelt. Her har du Blom, kunstnernes restaurant. Med kunstnernes våbenskjold på veggene.